Krullete er en nær og kjær. Vi er veldig tett på hverandre hele tiden. Krullete viser meg den tilliten. Det jeg gjør, det er å utdanne nye redningsekvipasjer, altså det vil si hund og fører, for å kunne bli en ressurs til den frivillige redningstjenesten. Så har vi jo disse leiteaksjonene våre. Skal vi se Sørmarka. Ja, jeg har vært aktiv og nærmest hyperaktiv i den grad. Og i over 20 år, ja. Så det har blitt en livsstil. Nei, det er klart at han har innsikt i hundetrening, han har kunnskap om redningstjeneste, og han har et enormt pågangsmot da, til å faktisk stille opp når det øsregner ute. Det er julaften, det er nyttårsaften, det er bursdager til barna. Og så er han jo så på hele tiden selv og offrer seg hele tiden for alle de andre. Da går dere nordover dere da. Jeg skal trekke meg litt mer vestover. Vi hadde en leteaksjon etter en savnet dame i dette tilfellet, dement. Hun var tynt kledd, og hun hadde gått ut fra dette pleiehjemmet barbeint. Ja, etter 2 timer så ble henne funnet. En fantastisk innsats. Alle er jo veldig fornøyde med det, selvfølgelig. Men det er motivasjonen min. Jeg har vært med å bidra til å utdanne den ekvipasjen. At den finner og redder den personen. Redder det livet. Det er veldig, veldig sterkt.